Hektisk møteaktivitet for statsministeren når hun møter EU-formannskapet i Slovakia. Men det ble også tid til helt andre ting. Midt mellom to EU-møter vandret Erna Solberg på Pokémon-jakt gjennom gamlebyen i Bratislava med ambassadeansatte, presse og både slovakiske og norske sikkerhetsvakter på slep. Jo da, en annen Pokémon er det, men først og fremst må jeg klekke noen egg. Det er så fint når du går. Norges statsminister har nemlig blitt en ivrig Pokémon-jeger. I don't want this one. If you see here, I've only got an egg, so I need to walk more. Jeg gikk egentlig med Pokémon på for å klekke noen egg på Pokémon-spillet mitt. Jeg har noen sånne 10 kilometers egg, og jeg må sørge for å gå dem nok. Så når jeg går, så må jeg ha på det spillet. Er det avslappende å drive med det før krevende toppmøter? Det er i hvert fall hyggelig når man får sjeldne Pokémon.